Det er her det skjer. I kirken San Carlo al Corso holdes festmessen for Hellig Olav på hans dåpsdag den 16. oktober. Katolsk.no vil som vanlig ha fyldig dekning av begivenheten. Den vakre barokkirken San Carlo al Corso er en storslått ramme for Olavsalteret med maleriet av Olav den hellige. Den norske helligdommen her i Roma ble innviet i 1893. Siden 2007 har Olavsfestdagene vært en årlig tradisjon. I begynnelsen ble festmessen holdt her ved Olavskapellet, men de siste årene er hele kirken blitt tatt i bruk. En tradisjon under Olavsdagene er en byvandring her i Roma, og i år blir den ledet av arkeolog Christopher Siewiczki, forsker ved det norske institutt. Rome is undoubtedly one of the most historical cities in the world. For me, it's a city that's endlessly fascinating. Probably because of the layers of history, it's the capital of a world empire, it's the center of a world religion, and it's today still, you know, the capital of a modern European nation. And because of that, you have all these remarkable layers of history within the city, and I think that is what makes it such a unique and special place. Og hvordan vil han legge opp den tradisjonsrike byvandringen for tallrike og romakyndige nordmenn? So the focus of the walk this year is the rise of Christianity in Rome, or the Christianization of the city. And so on the walk, the idea is that we move from kind of Christianity beginning and developing in Rome, and then the way in which that's reflected in the city throughout antiquity into late antiquity, so the 4th and the 5th centuries, and then right through into the medieval period. Fjorårets Olavsfestdager fikk en spesiell start da Hans Hellighet Paven møtte noen av deltakerne og velsignet arrangementet. Det bør være det beste utgangspunkt for årets sammenkomst i Roma. For katolsk.no, Arnt Stefansen, Roma.